Utfordringen vil jeg si er vel kanskje å gjøre det som jeg egentlig mener er det aller viktigste når man er leder. Det er jo nemlig det å være til stede for menneskene man skal lede. Jeg skulle ønske at jeg hadde enormt mye mer tid til å følge opp alle disse fantastiske partnerne vi jobber sammen med, som er ute der og jobber hver eneste dag. Både følge dem opp i forhold til hva som skjer, hva kan jeg bidra med, hva kan jeg gjøre for deg for at din jobb skal bli både bedre og gildere. Det skulle jeg ønske jeg hadde mer tid til. Så det, og det tror jeg mange ledere sliter med i dag i store organisasjoner også. Og det kjenner jeg også på, for den biten er jo den samme, selv om disse eksterne partnere. Så ja, det skulle jeg ønske at jeg, den største utfordringen, fordi at vi er så mange, og fordi at vi er så operasjonelle selv i vår drift. Så det tror jeg jeg kjenner på mye det samme, som er kanskje en toppleder i en bedrift som har 20 ansatte eller 30 ansatte under seg. Skulle ønske han kunne være enda mer til stede, ha mye mer tid til den gode samtalen, ja, som jo er det som er ute og snakker. Jeg tror nok på en måte det er noe mange ledere egentlig kjenner seg igjen i, fordi de har et så enormt stort ansvar da, og mange oppgaver rekker til da. Og da er det ikke alltid like greit og så like enkelt da, på en måte å sette grensen da, og prioritere det her, alltid. Ja, jeg tror mange kan streve med, og alle vil nok være enige at kommunikasjon er enormt viktig. Det å snakke med sine ansatte er enormt viktig. Det å bygge relasjoner og se hver enkelt er enormt viktig. Men så er det der, hvor skal man få tid til det? Og hvor skal man skape en god arena for det?